Kan prøve. Da får du veldig fint bilde. Det kan jeg love deg. Hvis du bare tar deg den neste uke der. De har ikke mistet det vondet. Kan du ta den enda lavere? Jeg gjorde det med deg, når jeg var på. Vi skal ta den stemme på vattnet.